Jatter da, det ligger langt etter. Her oppe! Ja. Bra! Bra! Ja. Hvor en dritte dritte! Hva søren blir det av dem? Ikke etter meg. Kom av, vi stikker da. Nei, det sikkert ingenting. Hva for sikkert? Da jeg sikker på at jeg så noe her. Oi faen! Du, kom an! Nei, jeg skal nok ta han.